Årsmeldingsskjemaet er en rapport alle lokallag og fylkeslag må fylle ut hvert år. Mesteparten av informasjonen brukes til å rapportere til fordelingsutvalget, som arbeider under Barne- og likestillingsdepartementet, og som deler ut penger til frivillige barne- og ungdomsorganisasjoner. Årsmeldingsskjemaet bør fylles ut i forbindelse med årsmøtet. For fylkeslag faller dette som regel til februar, og for lokallag faller dette til august. Det er styrelederen for rapporteringsåret som skal levere årsmeldingsskjemaet. Rapporteringsåret er det året som har vært. I 2020 skal man for eksempel levere årsmelding for 2019. Du finner årsmeldingsskjemaet i oversikten etter at du har logget inn på nbu.no. Husk å bruke filtre for å finne riktig årsmeldingsskjema for året du skal levere for. Over skjemaet står det litt info om laget ditt. Sjekk at alt dette stemmer. Årstall er året du leverer rapport for. Navn er navnet på lokallaget eller fylkeslaget. Kommune er kommunen laget ditt hører til. Fylke er fylket laget ditt hører til. Dette er ikke fylkeslag, men det offisielle fylket etter sammenslåingene i 2020. Medlemmer er hvor mange medlemmer dere hadde ved slutten av året det rapporteres for. Orgnummer er organisasjonsnummeret dere er registrert under i Brønnøysundregisteret. Kontonummer er kontonummeret NBU utbetaler penger til. Nederst i skjemaet er det en lagreknapp. Bruk denne ofte mens dere jobber med årsmeldingen, så dere ikke mister noe informasjon. Den første fanen i skjemaet heter offentlig. Denne informasjonen brukes til å rapportere til fordelingsutvalget for å få tildelt penger fra det offentlige. Velg først datoen for valg av de som var i styret 31. desember i året det rapporteres for. Dette er vanligvis datoen for årsmøtet fra i fjor. Styret hentes automatisk fra medlemsregisteret. Sjekk at informasjonen her er riktig, både at det er riktige personer til hvert verv, og at kontaktinformasjonen er riktig. Fordelingsutvalget trenger også et eksempel på en aktivitet dere har arrangert for medlemmene. Dette må ha vært for alle medlemmene, ikke kun styret eller folk med tillitsverv. Gode eksempler på dette kan være svingkurs, spillkveld, skogstur eller lignende. Fyll inn både hvem som deltok eller var invitert, og hva aktiviteten gikk ut på. Den andre fanen i skjemaet heter regnskap. Regnskapsrapporteringen brukes både til oversikten NBU sentralt har, og søknad for momskompensasjon. Momskompensasjon er en ordning staten har å gi frivillige organisasjoner tilbake litt av avgiftene de har betalt i løpet av året. Dette er gratis penger til laget deres, så ikke hopp over dette steget. Fyll først inn totale inntekter og utgifter fra rapporteringsåret. Driftskostnader er som regel det samme som sum utgifter. Ombyggingskostnader kan dere fylle inn hvis dere har eiendom dere har betalt for å bygge om eller restaurere i løpet av året. Avskrivninger kan dere fylle inn hvis dere har kostnader dere har ført som fradrag over flere år i regnskapet. Drift- og vedlikeholdskostnader kan dere fylle inn hvis dere har betalt for drift og vedlikehold av fast eiendom i løpet av året. Dette kan for eksempel være utgifter som strøm, vann og kloakk. Som regel vet dere om disse postene hvis dere har hatt kostnader knyttet til dem, så hvis du er usikker på om et av feltene, for eksempel avskrivninger, skal fylles ut eller ikke, kan du som hovedregel hoppe over dem. Feltet beholdningskasse skal fylles ut med alle pengene dere har i laget, altså summen av verdiene på alle kontoer i tillegg til kontanter. Hvis laget har tatt opp lån eller har annen gjeld, fyller dere inn informasjon om dette også. Skriv inn midlene dere har på hver konto, og legg til flere kontonumre hvis laget har mer enn én konto i banken. Under eiendommer og kapitalvarer fyller dere inn ting dere eier som er verdt mer enn 100 000 kroner. Dette kan for eksempel være et ungdomshus i bygda. Den tredje fanen i skjemaet heter dokumenter. Arkivet dere laster opp her brukes til arkivering og informasjonslagring sentralt i NBU. Hvis laget har et eget arkiv, fysisk eller digitalt, fyller dere inn informasjon om dette i feltet «Eget arkiv». Dette kan være fysiske papirer dere oppbevarer hos dere, en bankboks med viktige dokumenter, eller et digitalt arkiv som Google Drive eller Dropbox. Last så opp alle filene dere har fra årsmeldingsåret. Vedtatt årsmelding, vedtatt revisjonsberetning og godkjent årsregnskap er alle dokumenter dere sannsynligvis har vedtatt og godkjent på årsmøtet deres. Last også opp underskrevet protokoll fra årsmøtet. Hvis dere har andre dokumenter dere tenker er viktige eller relevante å arkivere, kan dere laste opp dette under ekstra fil. Skriv inn en kommentar hvis dere har noe å bemerke.
Den fjerde fanen i skjemaet heter godkjenning. Under godkjenningen bekrefter du at årsmeldingen inneholder riktig informasjon og signerer den digitalt. Husk at det kun er lederen for årsmeldingsåret som kan signere og sende inn meldingen. Den siste fanen i skjemaet er login. Her kan dere se alt som har skjedd med årsmeldingen siden dere begynte å arbeide med den. Sjekk her hvis dere er usikre på noe av informasjonen i skjemaet, eller hvis dere jobber med årsmeldingen i flere omganger. Hvis dere trenger mer hjelp eller har noen spørsmål til hvordan årsmeldingsskjemaet skal fylles ut, kan dere ta kontakt med kontoret gjennom kontaktinformasjonen som står på nbu.no.